at det her, ja, at her vi vera vartur fra til ytla, og vera standa tryggur, så Satan ikke kan nærsta det. Hver det? Hver det plosset? Ja, men til Golgata, til krosseren, og til under krossen, og til i skuggan av krossen, og til standa andalega undertøy, sjálvandi. Halleluja. Kolossebrevet 2, fra 13, og tykkun verande deir utikkara syndun og avomskjering kjøtstikkara, hever han livande gjørst sama vi honom, hevande fyrirgivet tykkun allar misgjerir. Slettande ut håndskriftene av fyrirskipanon som var imot i okkun, som var anstøys okkun, og tåg hana borstur til håndskriftene, neglandi hana til krosshansara. Og hevande avvåpna, fyrsta dømer og måtter, helt han søgning av tøymon åpenlusliga, stor sigrande i tøymon ui hånden. At hånden her viser atter til krossen. Det verste som Jesus gjør det av krossen. Her stor sigrande. Han iver fyrsta dømen og måtten, og han avvåpna i fyrsta dømen og måtten her, ui krossen. Og vi krossar versen. Hygg. Det så einfalt. Öll tun trygg og tutt hjertans alit av Jesu Kristi fullgjørda versk her som det var gjørst. Just her som det ble gjørst. Stender du her, har du posisjoneret det stidlet her i andanen, til alt mot alit. Og du hygger av at trygg var til det samme som hyggja på. Til minnast i 4. Mosebok, ta i falskje var bit av høggarmon, og Moses bed til Guds, hva skal gjøre? Han ber han smøye en høg orm, og køyre han av en stav, og lytta staven opp. Og i mye leiren hon, falskje la her bit av høggarmon, det var alt dodgjande, og de hugde av en høg orm, og en pela, og en stave, og han som hugde, han levde. Halleluja. Boja mer. Han som hugde, han levde. Han var vartur. Det vil si at deien, han slankan som er bitet til Satan, og ta bitet, det var deien og synden og så gjør, ja. Men han som hugde av Guds bjarging, Fjerde Mosebok 21. Han som hugde på Guds bjarging, han levde. 21. Nummer 21:8, og Herren sier vi Moses, gjerd her en eldslian høggorm, og køyr han på en stong, og det skal bare av, hvert han som er biten. Ta han hyggur på han, skal han liva. Han som hugde på høggormen av stongene, han levde. Og så det Johannes 3, 14. Og eins og Moses hevja jeg opp armen i øyemørsene, til det som vi laus her, enn ta såløs må menneskesåneren være hevja var opp. Til ikke til litt Jesus hagre, litt av Jesus opp, tur omgang litt Jesus opp, og det var omgang det kunne gjøre. Det som at det møgnast vi at Jesus hevja var opp, til hevja var opp av krossen, forstatt det.
at hver som helst du tror og han ikke skulle glætast, men han var av et verant liv. Han som hugte, han levde. Nu det han som tror. Hva det til å tryggva? Til å lytte av i tunne hjärsta. Lytte av i ødlom unne hjärsta. At det som Jesus gjør det av krossen og ut av Golgata utanfor Jerusalem er 2-3 etter Krist. Det nok for meg. Fullkomlig. Og det var her, og Jesus våpna i første dømmene og måttene, og sundet der oppenbarlig fram, og størsikra i evigtøymen. Så skal jeg vinne sier over Satan, så må jeg være posisjoneret og i andan, just her, som Satan ble sikret. Det var ikke helvete. Tid heiken indianere for gantet pakk. Det var av krossen. Vi lytta fullt og fast av Jesu fullgjørda verk. Her som han sikret i Satan, her Satan bråten over mer. Forstatt! Hei du gjørst her, fullt og holdt. Så har Satan misset valgt over der, og synden, og alt. Og du kommer inn i en boblo av Guds verje, og av sikre. Ja, men hvor sikre han Satan? Fyrir kvann var det hans vekna, det var okkara vekna. Fyrir jeg vet skulle øye et grisde. Vi leser om det i Mosebøkene, at øyen har gjørst av seg synder som han var sikker til deia fire. Hvis han så flutja inn i tabernaklet og tog halt av hodnen og offeraltaren, så var han fri halvgaver, til hun strepa han. Og offeraltaren var fyrakant og teg 4 hodden. Krosseren hever 4 hodden, og blå fleit av 4 støven, vi føttene, baven hånden og av enden, eller man kan si sugen i høstene. Men 4 støven, det offeraltare, her skulle slateroffer offrast, og altar, og at hodnene, djørene ble bunden til de 4 hodnene, og så offret. Han som helt her, han kunne ikke drepast, han var frihalgaver. Og tog det vi synsja om grisdag i Golgata. Kjenner du grisdag i Golgata, eller kjenner du det ikke? Ta du høyrer om krossen, og sagt om krossen, og hoksar om krossens versk. Det fyrt der? Det ikke fyrt der? Hvis det ikke fyrt her, jeg vet det ikke fyrt som kallar seg tryggvande. Men det øyelig strengt ved seg selv, det arbeid på seg selv, og seg selv. Men hvis Golgata bådskapen ikke jublar til hjertet, så god nøye til til lortenda klottet. Ja, så god nøye til til for ganda i lortenda klottet. Du for ganda vår, du vittløyter. Hvis Golgata ikke rungar og til hjertet, hvis du ikke elskar Jesus, vekkene det som han gjør det av Golgata krosset, så trykker vi ikke på at du frelst i røver. Jeg vet ikke hva du gjør, hvordan du bier, hvordan du fastar, hvordan du djever, og alt av det her, at det ikke verst, han kan ikke frelst det. Og Jesus frelste det ikke i helvetes elte. Han var angått i helvetes elte. Han vittnet for anden som var i varvarslo. Han vittnet for anden som var i varvarslo. Jesus vann okkon en låsen, og han sikrer det som i bundi okkon av en avvusen steg, og en avvusen verste, av krossen. Her våpnet han første dømmen i måttene. Hva det? Ja, det det som vi leser om i Efesus brev 6. Alle tar det heilige av ilskap av et eller annet som i møte jokken. Efesus 6.
Vers 12, ja, vi bergast ikke møte kjøtt i blåe, men vi møte første dømmen, og vi møte måtten. Første dømmen og måtten. Det var det som løs her, Johan, i Kolossbrevet 2. Første dømmen og måtten, vi møte stjøtnæren av myskre hesar veraldar. Stjøtnæren av myskre hesar veraldar. Vi møte andligere vansko i høven plåssen. Vi møte andligere vansko i høven plåssen. Det i luftene. Det Satan og hans hierarki av et anden. De avvåpna i Jesus og i krossen. Det vil si, ikke krossen som symbol, men krossar versen. Men tar du særst en kross, eller du har om krossen, så det ikke symbolet. Det lykka bort som tar jødene for å tilbya kåpararmen og stangene. Det var omstand i kongabøkene at en av kongene var ikke Asa, eller var det noen andre. Han måtte brauta han til enda, så det falt jo for å tilbya kjalt tinge. Så hvis du får tilbya kjalt en krossen, en gudskross, og man bia framfor hånden, så det finnes en avgod. Det ikke så lett, det slett ikke her vi der. Jeg røver ikke. Ta Jesus i krossen, så det Jesus, altså Jesus selv tar han hekk av søgne kross ut i Golgata. Og det det som vi boer, at han gjør hva han gjør det her, at hans løying og deg av krossen nok for okken. Det var okkara vegna. For jeg kjøper okken fri. Så vi ikke må løye og dodge her. Og hadde vi tatt døy, så vi ferdig i helvetes eld. Slettande ut, ja, Kolossebrevet 2:15, og hevande avvåpna første dømen og måtter. Helt han søgning av tøymen, åpen lustlige. Vi skiljer ikke her, men dette var det som hendte. Dette var altså det som hendte. Og ta vi vita til og tryggva tøy, til verlagen. Ta i så okkara fotla alit her, og til her öll tunga mian. Man altså öll tunga mian, ja, som en skip hever en barlast. Til fyrir at, du varst, det er det som rattar det opp. Hvis du, vi kan ta som enkar. Du et atjer her. Du et andalig atjer. Og alt din trygg, hjertans trygg, for tøyna sals frelso, det av Jesu Kristi versk ut av Golgata krosset, så alt Satans vald brått i der. Det brått i der. Og det bare ut av mån til skile til og sarsta og trust og varst til at det så. At du opplever til at det så. Hvis du ikke varst og du får trykk på andre ting og blanda og gjøre det mer innviklet enn hva det så det bare et attersti. Alt det et attersti. Og det folk for å ta oss om arva synd og arva forbanning og det som vi arva fra feten, jeg vil arva hatt fra pappan og pappamunnen og det her, og at det jo, ja, det ut under kjøttet. Og det som ut under kjøttet kanst du ikke brauta. Det måst du drepa. Og det ikke forbannelse. Det din gamla natura. Det kjøttet som du angat til å brau i. Hva du å gjøre? Ja, men Bibelen sier hva du å gjøre. Du å fylgja etter andanen. Ikke fylgja etter kjøttenen. Fylgja du etter andanen, så vil du ikke fullføre gjerne kjøttens kvøy, til at du knulva deg nyer. Lykka som Paulus måtte gjøre. Han kua i sitt lika. Fyra Korint mye 22, men jeg halte under mot lika. Han held sitt lika under kvarjon.
under till ändfödda människan, under sin inre människa. Han körde lika med kroppen under. Det skulle inte rösa upp och dominera. Sars du höverskap. Höverskap det som överst, det som räver. Vad ska råa till kristna? Anden. Jag halte under mot likam och före det in och undergivne. Bring it into subjection. Före det in och undergivne. Att inte vi någon brakton ta i av praktika för i öron, självor skulle være en borstuvvisingur. Hvis han ikke gjør det til, så kunne han blive en borstuvvisingur. Ikke bare blive borstuvvistur, men være en borstuvvisingur. Det vil si han, alle som han hei være borstuvvistur. Så at sagt han da borstuvvisingen her, så han være en borstuvvisingur, a reprobate. Jeg sier at det så han være borstuvvistur, det ikke det samme som å si at han hei være en borstuvvisingur. Det var så ut. Og fyrra Petrus brev, det tar seg også om sust. Fyrra Petrus brev 8 sier til at vi kjøpt leis fra du fafang du ætfærene som vi arva fra okra fedron, vi kan ta oss om arvasind og alt det her. Og alt det her, alt det som vi arva fra okra fedron, vi sier til først nyer, til lars, til inntil uibor og alt det her. Vi kjøpt leis fra du. Så det bråte. Så det ikke noe som jeg skal kjøpe tonsavisa baukon og lære bia spesielle bønner, kvønte og arbeid på det her. Så har du lært deg omkring kort og slør, og man er egen jo at der, og du er blind av vår, og du heldig til å være bunden av hæsen, og så opplever du til at du er bunden. Og i stedet for at du sørst, Jesus vann fotland sier av Golgata krosset, fyre meg. Her stande jeg, til løyde jeg av, her ligger öll mun barlast, her mot atjer, her öll mun trygg. Hva opplevde du så? Ja, da kan jeg garantere deg at da opplevde du fotland sier og fullt fralse. Fullt fralse. Tog jeg til var her, det ble vunnet. Så lett ikke stjäla till fratar, eller flytta fokus, eller säga, ja, det är så, men verdagen. Nej! Det är just så som Bibeln säger. Här vann Jesus, fotland säger. Över ötlund. Lät Jesus säger vara Jesus säger, och lät han vara så fotland som han är, tojna väckna och tacka med av dig. Och så upplever du frukten av dig. Först mörla minne. Fyrra Petrus brev 8 fra Seidjan, og til kattelig av feiren som utan meting av personen dømer samsvarende ved gjerning hvers mans, ta feris tøyene av tikkara utleggt her i hjørta. Vi til at det vita, at det ikke var endurkjepter, vi forgangelig loton, så som silver og gudle, fra tikkara fafang du etfer. Ikke var endurkjepter vi silver og gudle fra fafang du etfer, med tidsen vi sier fra tikkara fetron, men vi hinnon døyra bæra blaue Krist. Var kjepter, vi døyra bæra blaue Krist, fra du fafang du etferne fikk fra munne fetron. Det kjepter. Ikke kom og sier meg noe annet. Det leiskjepter. Det endurkjepter. Ikke kom og sier meg noe annet. Men att det ska förstandas så och det ska implementeras och förlösas och baby pilla av där. Shop av där. Lägg on the devil du ärst. Jag var inte ändå köpte vi går vi silver och gottle, men vi döra bara blåa Krist. Så är det här.
som frelst og som kristen. Ikke gautaka nekra leggen. Allt detta nudja i det, du vet, det vill jag lägga trätt och brankla och bröjta och säga och dytt. Och så ändrar det bara vid tog att frälst folk slett inte fru, det slett inte frälst, så det nu måste halda den påskastävn och nu skulle vi äntligen bli fru. Kan hon du följa det kon? Nu skulle vi bli fru. Det inte fru? Varst du hva det mest å være frelstor? Det kommer fra at være fru halsavur. Året frelstor. Opprunnen fru halsavur til en som var trælor, som hei en lunch om halsen her og kjeter, og han var bunten. Men så kommer en og kjeiper til frujan, og så kommer han ligel her, så kommer lunchen her tekner av, nå du fru halsavur. Du frelstor. Ja, men til just dette tåsar om, Jeg vil ender kjøpt. Det vil si at du varst en trælur. Nå du frugjør. Men det må du forstanda. Jeg ble vi ettertøys da jeg snakker om det. Det lett ikke bett i. Du falt ikke høyre legen. Og ta gav til å legen. Det gjør jeg slett ikke. Jeg avdur ikke legen og stand til legen i møte. Satan vil hava folk halda til at det ikke så grått og einfalt. Men her som det vil boa rønt og grått og einfalt, her som Jesus Kristus sier vil kundgjørd og lustur av evangeliske møten, Golgata kvöld, at han kvöld vil prætika og folk ser og ta gonger inn vi trygg inn til og ta flutjar til Golgata, og løyter og ser Jesu, og i andan sier altså, ta I sier til, og ser og hyggur og løyter og Golgata verset, og I sinne hjärsta, og I anda, og ser det her, og klungar som frelsare her som han henger av Golgata krosset. Og takkar hon for det, og ser, og ikke leter neka kom inn steg for det, nekra han til. Her bara frigjør. Her ungen plavan av nokre til anda, ungen nekka som helst. Her brust ungen utreisting, utrøyving og radgjeving og innare grøying og ditten og datten, alt det der moderne pisse i middel pinsarne og karismatgarne. Det ikke bruk for det. Særst du Golgata ratt, så du frelstur frigjør og frelsur. Og du ikke bruk for det nøkron og øren. Hatt det som jeg sier. Hatt samløvan av tog som jeg har seg og tryggve og vøyt. Johannes 8. Johannes 8, 36. Om tog sonren skal gjøre deg frujar, skulle det være frujer og rønt og vero. Om sonren skal gjøre deg frujar, så han gjør det frujar, så du frujer og rønt og vero. Fullstendig han. Og vers 32, og de skulle kjenne sannløygan, og sannløygen skal gjøre deg frujar. Røysene, så du sonren hever gjørst. Og både sannløygan det som sonren hever gjørst, og tever hørst, og tidser møte, så du frugjør. Men det sintor, men bare skjer, men at han fyrir slør, og du sart, men sart allukka litt, så vil du frugjør du muntel til. Halvfrugjør, og kvart frugjør, og sintor, arbeid på det. Arbeid på det kvønte, strøyast, standa satan i møte. Du skal standa satan så rævlt i møte, så har du ikke sett, så stendig du ikke her som gris. Kom ut av gris deg. Takk om hotnene, valgsignaur. Takk om Golgata.
tak Golgata offer altar, krossen, og i andan. Legg halt då. Jesus Kristus fullgjørda verk. Legg halt, grøp det. Så du fri. Så du fri. Hva signan øyedigen forstandig etter så. Kom jeg atter til grad sånn og kristen og trygg, og standi her, og lett jeg ikke vitløya det kun. Og høyre det noe annet enn det øynfald av krossens evangelium, så vender du bætje, lort ikke etter du. Lett ikke nekran komme og forbrangla og gjøre det innvikla som så øynfald at Jesaja skriver, her skal være lagt en vevor, og kjalt daren skal ikke vittlast av honom. Du pjusja være klaugur eller nekka som helst. Kjalt daren skal ikke vittlast. Det øynfald. Rom 8:16. Ty at jeg skammes ikke ved gledebåskap Krists. Ty at han kraft Guds til frelse for kvant han som tror. Gledebåskap Krists kraft Guds til frelse for kvant han som tror. Tror kvarjon. Gledebåskapen hon. Og hva gledebåskapen? Kristus hever døy, hever døy av Golgata krosset fire med og til personliga. Til det. Og at han var griven. Og at han røys opp av 3 dager. Eller var røst opp av 3 dager. Skammes ikke vi glede på skap Kristus. Så det 4 Korint 8:18. Ty at krossar prætikanen for tøymene glætast dorskapur. Hvis jeg krossar prætikanen for ter dorskapur, så sagt han ikke ujas nær. Så glætast du. Så det tegn om til at du av glætan av vei. Du ikke en av Kristus her. Du har ikke hånd til. Du ikke kjøpt vi hans her blaue. Hvis jeg sjálfur krossar båtskapen til ansk med, sier ansk. Kom og prætika okkur anna, la meg høyre okkur anna. Så det kan være ruskande galvet her. Men okkon som frelster, hon kraftgods. For hon krossar prætikanen. Ty jeg krossar prætikanen for tøymene glætast dorskapur. Men okkon som frelster, hon kraftgods. Skammes ikke gledebåskapen, ty han kraftgods til frelso. Her er en røysning kraftgods. Og til å si knyttet til som skiftet saman, så gledebåskapet Krists krossarprætikanen. Gledebåskapet Krists krossarprætikanen. Og det kraftgods til frelso. Det kraftgods til frelso, så det til at frelsa det, men også til at halda det her. Og være her. Du vet det? At du frelst, du frøyer. Og karismatikerne og det her pinsapatje, det er damer vel, pinsapatje, ja. Damer vel, pinsapatje, damer vel et vers. Pinsapatje, damer vel et vers. Hvor er det pinsapatje? At så, det allermeste av oss så anstikkelig pakk. Du verre. Vil alltid hava okst anna, og elskar ikkje og tåler ikkje til øynfalde og sanna. Søytna Korint. Søytna Korint. Troi. Atjan, nu Herren tann anden, og her som andi Herrens fralse. Hver kjemur andi Herrens her som Jesu blau, løyser og røynsar og virkar. Og hver kan ta løyser og røynsar og virkar, her som gledebåskapen rett
hørdur og troena, og tidsen møte, ratt, så sånn at hva okkara sottar gjer, og okkara synd, og okkara forhold ved god, det det som Jesus gjør det av krossen, og ikke annet. Så det kjeldan, sagst du. Så det dagliga løyve. Men her først du kraft til at leva sigrande, at du sørste frujan. Du varst, du har opplevd det frujan. Men hva opplevde du det? Jo, du er sånne fruja i meg. Hvordan fruja i meg? Vi har lært med sannlagan. Sannlagan om frelsene. Sannlagan om alt. Han visste meg hver og frujer. Hvordan hver ble sigeren vunnen av Golgata? Ja, det det. Det her alt løyer til. Og det her vil jeg standa. Det her okkara enkar øyra vera. Okkara barlast. Alt det skal via her. Og det gonger alt ut fra her. Du sitter ikke i stein for det her. Veit her om du sitter ikke i stein for det. Jesus Kristi fullkjert av versk av Golgata krosset. Det var til langt færen av frelsenarveien ut av glætenarveien. Og krossar året og krossar prætikanen til dårskaper, så det tegn til at du har øyne til som glætast. Det som vi som frelst, ikke vera frelst, men frelst. Her det Guds kraft. Det var Guds kraft som frelste meg, til Guds kraft som varvøyde meg og heldte meg inne av vennen, heldte meg inne av Jesus, varvøyde meg som hans herre. Til han sa fullgjørda versk av Golgata krosset. Halleluja. Amen.